Det var en gång en far som hette Snikker Andersen, og han hadde mange unger, slik som farer bruker å ha. Og så var det en julekveld at han liste seg ut mens unga og fru Snikker Andersen satt og knekte nøtter for å spise filippine. Han skulle ned i vedskjulet sitt, for der hang det julenissedrakt, og på en kjelke lå det en stor sekk med julegaver. Så tok Snikker Andersen på seg julenissedrakta og drog kjelken med julegavesekken ut på gardsplassen. Men så var det glatt akkurat den julekvelden, så Snikker Andersen datt så lang han var opp på kjelken og sekken. Og så var det en bakke ned mot hovedveggen, og så sklei de dit, både sekken og kjelken og Snikker Andersen. Like ved hovedveggen kom det en annen mann i julenissedrakt med en kjelke. «Halvveg!» ropte Snikker Andersen og prøvde å styre unna, men han så ikke så godt bak julenissemaska, og så bytte de så de ramlet i grøfta begge to. «Om forladels», sa Snikker Andersen. «Om forladels selv», sa han endre. «Vi er nok ute i som og æren vi», sa Snikker Andersen. «De har fått på deg julenissedrakta de også», sa han og lo. Og så retten fram henda si og presenterte seg. Snikker Andersen. «I julenissen», sa han endre å komme henda si. Sa Snikker Andersen. «Ja, ja, det går jo an å tøyse litt, det er jo julekvelden, og da er det så rart med det.» «Akkurat», sa han endre. «Og vil du som gje nå, så gå gje åt unga dine og gir dem gaver, og så går du åt unga mine. Men da må du ta deg denne dumme nisedrakta.» «Men hva skal jeg klæ meg ut som da?» sa Snikker Andersen. «Du behøver ikke å klæ deg ut. Unga mine ser nisser hele året rundt. Men en ordentlig snikker har de ellers sett. Og hår jul bruker jeg å si. Hvis de er snille nå, så kommer Snikker Andersen om julekvelden når jeg reiser rundt med gaver åt alle menneskeunga. Men det har jo heller felt seg slik at jeg har treffet deg. Skal vi bytte slik at unga mine slipper å sitte alene hele julekvelden?» «Ja, det kunne vi jo godt», sa Snikker Andersen. «Men det er bare det at jeg har ingen gaver åt unga dine, jeg.» «Gaver», sa julenissen. «Eiter du snikker, da?» «Jo», sa Andersen. «Da kan du bare ta med deg noen plankebiter og noen småspiker, og så har du kanskje en kniv.» «Jo, Snikker Andersen hadde kniv, og han fann plankebiter og småspiker i vedskjulet.» «Nå kan du bare gå i fotefara mine innover i skauen», sa nissen. «Så takk jeg kjelken og sekken din og ringer på. Du bor i Entasje, du er?» «Ja», sa Snikker Andersen. Og så gikk nissen oppåt snikkerhuset, og Snikker Andersen gikk innover i skauen der nissen hadde gått. Han behøvde ikke å gå så langt. Det var bare forbi to graner og en stein og en stubbe, og bak stubben stakk det opp tre små toppluer. «Nå kommer den! Nå kommer den!» ropte nisseunga flaug i førveggen mot et vindfelt tre som lå med rota i været. Og da Andersen kom på den andre siden av rota, stod nissekjæringa og unga og ventet. «Nå kommer den, mor! Nå kommer Snikker Andersen! Se på han, er litt lang!» «Så da ungeren skulle tro de ikke hadde sett folk før», sa nissekjæringa. «Men vi har heller sett en ordentlig snikker», ropte unga. «Kom inn, Snikker Andersen!» «Ja, du får vær så god gå inn», sa nissekjæringa og løfte på ei grein. Og Andersen bøgde den lange ryggen sin og smaug under greina og førte etter nissefolket innover. Og så sto han i en liten stugge med steingolv og stubbestoler og måsåsenger med teppert av typpeling. I den minste senga lå en liten unge, og bort i kroken satt en gammel nisse og nikket med hugget. «Har du med deg kniv? Har du med deg plankebiter og småspiker?» gnårte nisseunga og halte og drog i Snikker Andersen. «Så da, så da, Andersen må da få lov til å komme innenfor døra før de begynner å mase», sa nissekjæringa. «Sett deg da, Andersen.» «Er det fremme nisser her?»
teip den gamle nissen i kroken. «Det er Andersen! Snikkeren!» ropte den største nissegutten i øret hans. «Han er så gammel, en bestfar, han kommer heller ut mer. Du får gå bort og helse på han, så blir han glad.» «Jo da.» Andersen gikk bort og helste på gammelnissen og tok den i hendene. Det var som å ta i ei borkeflis. «Nå får du sette deg, Andersen, snikker!» sa unga. «Vet du hva du skal lage åt meg?» sa han største nissegutten og smilte med ei tenn. «Du skal lage en kjelke, kan du det? En liten lekekjelke?» «Ja, jeg får prøve», sa Andersen, og det gikk ikke lenge før kjelken var ferdig. «Så er det min tur», sa han mellomste nisseungen. Det var ei lita jente som svingte seg med to musefletter. «Hva vil du ha?» sa snikker Andersen. «Dokkeseng», sa nissejenta. «Har du dokka?» sa Andersen. «Nei, men jeg får låne unga alt skogmusa en gang iblant. Og ekkønunga får jeg leke dokke med så mye jeg vil. De bare syns det er gemt å leke dokke, de. Gjør dokkesenga.» Og så laga Andersen dokkeseng. «Hva vil du ha?» sa han at den minste nissegutten som sto og var skinnert og hadde tre fregner på noe sånn. «Veit ikke», kvisker verselgutten. «Å jo, han veit det nok. Han visste det før i dag. Bare si da, hva?» sa de andre unga. «Snurrebass», kvisker verselgutten. «Ja, det skal du jammen få», sa Andersen. Og så laga han snurrebass. «Og så må du laga noe av mor», masa unga. Nissekjæringa hadde sti og sett på hele tida. Hun gjemte noe bak ryggen sin. «Hysj da, unger», sa nissekjæringa. «Bare si hva du vil jeg skal lage, du», sa Andersen. «Ja», sa kjæringa og viste fram det hun hadde gjemt bak ryggen. Det var ei grautsleiv. Men den var gammel og fliset og hadde en diger sprekk, så det gikk i hvert fall ikke an å spise suppe med. «Kan du få noe skikk på denne her, tror du?» «Ja», sa Andersen og klødde seg med tømmermennsblyanten som han hadde bak øret. «Jeg får heller lage en ny sleiv åt deg.» Og så tok han og spikke ut ei fin rot som en fan ved utgangsdøra og laga sleiv åt nissekjæringa. Og da han var ferdig med det, fann han ei lang, rett rot med en krok i toppen. Og så sette han seg og begynte å spikke på den. Men han sa ingenting. Unga masa og spurte hva han laga, men Andersen sa ingenting før han var ferdig. Og da hadde rota vært i en fin stokk. «Vær så god, bestefar!» ropte Andersen og gikk bort åt gammelnissen med stokken. Og til slutt tok han alle flisen og gjorde ei lita linnæle på lette venger som han hengte over senga åt den minste nisseungen. «Nei og nei, dette var stas», sa nissekjæringa. «Ja, nå skal du jammen ha mange takk, Andersen.» «Takk pent nå, unger. Kom hit og takk, Andersen.» «Å ja, denne julekvelden kommer vi ikke til å glemme.» «Takk, takk, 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 takk», ropte unga. Og så kom gammelnissen stavrende over gulvet med den nye stokken sin og sa «Tusen takk!» Nå hørte Andersen noen som tuslet utenfor døra. Og så sa han «Takk i like måte, og godt nyttår!» Og så skundte snikker Andersen seg ut, og der sto julenissen med kjelken og den tomme gavesekken. «Takk for hjelpen, Andersen», sa julenissen. «Og sa unga da du kom?» «Jo, de ble glad om. Nå venter de bare på at du skal komme hjemme, tenker jeg.» «Åssen gikk det med deg, ja?» «Han ble ikke redd deg, verselgutten min, vel?» «Og langt ifrå», sa julenissen. «Han trodde det var du, han.» «Titte fange pappaen min, jeg», sa han hele tida. «Ja, nå får jeg skunde meg hjem att», sa Andersen. Og så sa han god jul enda en gang, og så gikk han. Det hadde begynt å snøge, så det var så vidt han kunne finne att spora. «Får jeg se på gaven dere, sa?» sa han åt unga sine da han kom inn i stugua. Men da lo unga. «Du har vel sett dem før, du? Du så vel gaven da du var julenissen i stedet?» «Nei, jeg
jeg har vært hos nisunga og laget gaver åt dem, jeg, sa Andersen. Og bor dem henne? Spurte unga og lo enda mer. Innover der, og bortover slik, sa Andersen og pekte. Nå snøgde det mer og mer. Snart var alle sporet etter snikker Andersen og julenissen borte.